Jag vet inte, jag hugsar att det sikkert var nok smart att läsa kurs att man faktiskt ska bara som en backup plan i misläge. Da jeg søkte inn av Studentaskúlin, da atlet jeg å lese journalistikk, men det er jo så brøtt mening nå. Jeg atlet å lese kjøttmålerfrøye. Ja, jeg husker om å lese jorda eller kantmersk. Min dame var samfunnsfrøye og de fætsene, så det var også i den dår. Ja, jeg atlet å fære innenfor arkitekturen. Latin er vokst gjørst at jeg husker om å lese malhusene. Nei, jeg visste ikke, men jeg vet at jeg med det politi. Ja, jeg har kanskje en homing av hva jeg med, men det er ikke konkret på det. Nei, jeg vet ikke enn, men jeg atler meg å skyldes akkurat. Varst jo helst ikke hva du atler deg oppbyggvat til? Studentaskúlin og HF-Skeiðið Kambsdali bjóðar 2 eller 3 útbúgvingar og hjelpa til å rette kaos. For mer kunning vid jokkar heimaside, skei.fo. Studentaskúlin og HF-Skeiðið Kambsdali. Eitt Plettskot.